Så er vi klare for start. Til start. $500 på nummer 2, Double Genius, 24 blank. $500 på nummer 7, Tverdal Sodin, 43 blank. Tusen basert på 2 Double Genius, 22,5. Tusen basert på nummer 7 Tverdal Sodin, et 40 blank. 40 blank. Da er vi i mål med mønstringsløp, og da er det start, beklager, da er vi i mål med prøveløp. Da er det mønstringsløp start om cirka 5 minutter. Mønstringsløp start om cirka 5 minutter, og der er det ingen endringer.